President, jeg takker utenriksministeren for svaret. Det alltid interessant å diskutere handelspolitiske spørsmål, og jeg synes også det godt å høre at regjeringen virker å ha trykk på det som skjer med Doha-runden, eller det som ikke skjer akkurat nå, men som forhåpentligvis vil føre til en sluttføring. President, utenriksministeren nevnte blant annet nødvendigheten av å justere tollsatsene, fordi at kronetollen hadde gitt stadig fallende beskyttelse. Men president, for å gi noen eksempler på hva de økte tollsatsene vil føre til, så hadde vi altså tidligere rundt 20-50% av innkjøpspris som tollsats på ost. Nå vil den tollsatsen bli på mellom 233-277%. Det er en relativt vesentlig økning. Jeg vil nok også langt som å kalle det noe mer enn en justering. Det er en stor økning. På biff blir den nye tollsatsen 344%, og forbrukerprisen på importert biff øker med 78%. Det er store tall, president. Jeg er ikke et øyeblikk i tvil om at det er fornuftig at Norge har et visst importvern. Det er det full enighet om i denne sal. Spørsmålet er bare hvor langt det skal gå, og hvor langt det skal gå på bekostning av import, eller da altså eksport fra land der situasjonen er nok så annerledes enn vår egen. Og det handler jo også om timing for ting. På hvilket tidspunkt kommer ønsket om å øke tollsatsene i Norge? Etter min oppfatning så kan man også rubrisere det i to viktige stikkord. Det ene er solidariteten med land som er vesentlig dårligere stilt enn oss, akkurat i den kritiske fasen vi er nå. Altså dersom Norge ønsker å justere tollsatsen fordi at kronetollen ga mindre beskyttelse, så er spørsmålet hvilket tidspunkt gjør man det på? På et tidspunkt der Europa er som mest i krise, eller på et annet tidspunkt? Det handler om solidariteten. Det andre er spørsmålet om intensjonene, og kanskje spesielt i forhold til artikkel 19 i EØS-avtalen, og den intensjonserklæringen som utenriksminister Støre undertegnet i desember. Igjen er det ingen som betviler et øyeblikk at Norge har rett til å gjøre det vi nå gjør. Spørsmålet er timingmessig og politisk hvor klokt det er, og også om ikke det faktisk strider mot intensjonene i de avtalene vi har inngått. At reaksjonene fra EU-hold ble sterke var ikke annet enn å forvente. Samtidig så mener jeg at det er helt usannsynlig at EU skulle opptre som en irrasjonell aktør i denne sammenhengen. Men jeg tror nok EU kommer til å bruke de midlene og mekanismene EU også har på sin side til å kunne vise at de mener alvor med at handelen skal være så fri og åpen som mulig.